For å lage grupper så begynner du med å lage tekstbokser. Det er en tekstboks per elev. Når det står i notebook, så er det bare å bruke tastaturet og skrive inn navnet. For å være sikker på at du får en egen tekstboks til neste navn, tar du musen og klikker utenfor, sånn at du kan skrive inn et nytt navn. Når du har fått inn alle navnene, så går du opp på den blå gruppevelgeren og velger antall grupper du vil ha. Så la oss si at jeg nå ønsker å dele elevene mine inn i fire, trykker jeg på fire, og vips, så har jeg da fått inn fire grupper. Vi ser nå at denne gruppevelgeren låser jeg over. Da tar jeg og høyreklikker på den, så at jeg bare kan dra den litt unna. Skulle jeg nå ha lyst og endre dette og gå til tre grupper, trykker jeg på tretallet, så får jeg tre grupper. Superenkel måte å få laget grupper på. Når man har gjort klar en sånn side med alle navnene til elevene, så kan det være kjekt å ta vare på det. En måte å ta vare på det er å gå inn i galleriet her borte på venstresiden. Gå opp øverst der det står mitt innhold, og lage deg en mappe her. Da klikker jeg på nedtrekksmenyen, velger ny mappe. Så står han først uten navn, men her skriver du da inn navnet du vil ha. Da har jeg fått gjort mappen min klar. For å få inn hele siden i galleriet, flere måter å gjøre det på. En måte er å gå opp her på dette verktøyet. Klikke på det, og så velge øverste valget. Legg gjerne side til. Her får vi en kopi av den. Så kan det være lurt å klikke nederst der navnet står for å gi den et nytt navn. Kanskje dette var 8B, så har jeg kontroll på hva klasse det gjelder. Ønsker du å bare ta vare på selve gruppevelgeren, den som lager gruppene, så høyreklikker du først på den for å få opp denne blå rammen. Venter til du får dette symbolet med piler i alle retninger, og drar den så over i mappen din. Da vil du straks se her at vi nå har fått en notebook-filer og sider som vi snakket om i sted. Men over den ligger der en interaktiv og multimedia, en gruppa-tool. Hver gang du trenger den, så er det bare å dra den da ut på notebook-filen din, der du har tekstbokser, og så kan du da bruke den til å lage grupper. Lurer du på noe, så besøk oss gjerne på vår Facebook-side Smart skole, finner du oss. Skriv en melding til oss enten direkte på siden eller i form av en melding, så skal vi svare deg så snart vi kan.